Jeg er villig til å gjøre alt for å lykkes. Jeg begynte med bryting fordi jeg ble så fascinert om at du kun hadde deg selv å stole på. Der ute føler jeg meg udødelig, fordi jeg vet jeg har gjort jobben på forhånd. Og jeg vet at når jeg ser på motstanderen, så skal jeg gi han de 6 verste minutter i hans liv. Det som jeg tror gjør meg unik og spesiell, er at bryting er første pri i livet mitt, uansett. Jeg er europamester, men målet mitt er å bli verdens beste bryter.